Når du kommer til regional enhet for psykose 2, som er en døgnenhet, får du et behandlingsteam som følger deg gjennom oppholdet. Behandlingsteamet består ofte av en behandler og to eller tre personale fra miljøet, derav minst én sykepleier. Vi har 14 sengeplasser. Fire av rommene har eget bad. De andre deler felles bad og toalett. Innkomstsamtalen er med behandler, og ofte er et miljøpersonal med. Her får du møte behandler og fortalt litt om det som plager deg, og hva du ønsker hjelp til. Du vil få individuelle samtaler med miljøpersonal og behandler, samt lege om det er aktuelt. Etter innkomstsamtale tar vi en somatisk sjekk. En tar blodtrykk og puls, høyde og vekt, EKG, pluss at legen sjekker allmenntilstand. Det er vanlig å ta blodprøver dagen etter ankomst avdelinga. Familiearbeid er viktig, og om du ønsker det, har vi et nært samarbeid med pårørende, som vi tenker er en ressurs. Vi vektlegger og trygger dem på at du blir godt ivaretatt hos oss, og gir dem nødvendig informasjon hvis du ønsker det. Dersom du har barn eller søsken under 18 år, har vi egne barneansvarlige som kan bistå med informasjon, samtaler og besøk. Miljøterapi ved enheten kan sies å være en livserfaring og læringsprosess i en atmosfære som gir trygghet, omsorg og støtte. Her kan en prøve, feile og lære underveis. Struktur i hverdagen er viktig. Du får hjelp til å få en god døgnrytme og å finne balansen mellom det å være aktiv og det å hvile. For de som sliter sosialt, gir miljøterapien gode muligheter til å øve på dette. Vi har faste aktiviteter både på dagtid og på ettermiddagen, og du kan dessuten føye til aktiviteter på ukeplanen din om du ønsker det. Fysisk aktivitet er vektlagt som en viktig del av det helhetlige behandlingstilbudet, og det tilpasses den enkelte pasient. Vi tilbyr kostholdsveiledning i løpet av de første ukene etter innleggelse. Vi har ukentlig undervisning hvor temaene skal være relatert til de plagene mange av pasientene har. For eksempel angst, depresjon, økonomi, sosiale relasjoner og lignende. Vi har også en mestringsgruppe som benytter seg av kognitive teknikker i møte med lignende tema. For de som ønsker å jobbe, har vi Jobbhuset. Det er et samarbeid med NAV og IPS-konsulenter. Her kan en få prøvd seg i ulike arbeidsoppgaver, samt få hjelp til å finne jobb når en skrives ut. Går du på skole, eller ønsker å gå på skole, kan du gjøre det her på sykehuset. Skolen her går opp til og med videregående, og tilbyr mange fag. Her kan en få tilrettelagt undervisning etter hva en klarer. Om det er ønskelig eller behov for kommunale tjenester, vil vi ta kontakt med kommunen. Før du blir skrevet ut fra avdelingen, vil du få tilbud om individuell plan som følger deg hjemme i kommunen. Kriseplan er et verktøy som kan hjelpe deg hvis du er i ferd med å bli dårlig igjen. Ja, da har du fått time på VOP på tirsdag klokka 10. Så det er dem som kommer til å følge deg opp videre. Ja. Det var veldig hyggelig å bli kjent med dem, så ønsker jeg deg lykke til videre. Takk.